Haugalandet er stedet hvor det meste handler om hverdag, næringsliv, fotball, samferdsel og en ny helg i sikte. Tilsynelatende lever alle helt vanlige liv. Men det finnes et annet Haugaland, hvor mennesker søker spenning, begjær, andre og nye følelser. Mennesker som lever et helt annet liv bak fasaden. To menn møter hverandre i mørket. De kjenner ikke hverandre, allikevel så har de anonym og kjapp sex. Fenomenet kalles cruising. Og her på Haugalandet er det flere etablerte arenaer for nettopp dette, både innen og utendørs. Det blir avtalt og leta fram, stort sett gjennom internett. På en datingnettside som er Norges største for menn som søker andre menn, er det haugevis med grupper som dreier seg om anonyme sextreff. De største har flere hundre medlemmer fra Haugalandet. En av gruppene er dedikert et toalett på et av byens kjøpesenter. Vi tar turen for å se hva som foregår. Når vi er der, er det ingen som kommer for annet enn å late vannet. Men som en av de faste brukerne skriver på gruppa, de 15 gangene jeg overhovedet har vært der, så har det blitt noe på meg 14 ganger. Tenk det. En annen skriver, har stort sett møtt noen der mellom 3 og 5 torsdager og fredager. Lykke til! Disse mennene er ikke bare homofile. De er kategorien menn som har sex med menn. Helseutvalget i Oslo har jobbet opp mot dem i mange år for å blant annet forhindre smitte av kjønnssykdommer og HIV. Altså, menn som har sex med menn er jo en sammensatt gruppe. Alt fra selvidentifiserende homofile menn som bare har sex med menn, og menn som har sex med menn som har sex med både menn og kvinner, og ikke nødvendigvis identifiserer seg, så har du også en stor gruppe som lever heterofilt, er gift med en kvinne, har barn og lever et helt vanlig A4-liv, og som har sex med menn i ny og ny. Og nå, alle de gruppene med et budskap er nesten umulig. Så da må du ha skreddersydde tiltak, målrettet tiltak, som gjør at mennene føler at dette er relevant. Men disse her største arenaene i Oslo, har du noe anslag på, hvis man skal kalle det for aktiviteten, som er der når det gjelder cruising? Så vi distribuerer kondomer da, gjennom fuglekassene våre, så gjennom forbruket på kondomer så kan vi gi et sånn, litt anslag på hvor mange. Nå er det ikke alle som bruker kondomer, men i hvert fall våre kondomer er vel, vi fyller på en sånn rundt 1000 på den største cruisingarenaen i uka. Men det varierer litt. Det handler om årstider. Vinteren er det ikke så mye trafikk. Det er noe trafikk, men ikke så mye trafikk. Så det gir oss et bilde da, at her foregår det ting som vi ser ved oss og fyller på fuglekassen vår. Det er også møteplasser utendørs på Haugalandet. En av de er bak en av byens offentlige bygninger. En annen i et kjent turområde. Vi tok turen dit sent en kveld. Det var flere biler som sto parkert, som indikerer at folk er ute i området. I noen av de satte også folk og ventet. I Oslo har helseutvalget satt opp fuglekasser på de mest populære cruisingarenaene. De inneholder kondomer og trenger jevnlig påfyll. Vi ble med de til Steinsparken. Ja, da har vi da kassa som vi har hengt opp her oppe i Steinsparken. Og som man kan se, så er den helt ribba. Og det er et godt tegn. Det betyr at vi treffer på riktig sted. Hva tid fulgte du den opp sist da? Det var under en måned siden. Og da var det helt stappfullt. Har du noe antall på hvor mange kondomer som ble lagt opp fra en måneds tid siden? Nei, det er ikke lett å si. Vi fyller bare opp til det ikke er plass til mer. Men det er jo god plass opp igjen. Ja, god plass er det. Ja. Det er det. Ja. I tillegg så har vi jo da også informasjon om sjekkpunkttilbudet som vi pratet om tidligere på siden. Det står litt sånn kjapt om hvor og når. Og nettside til mer informasjon og sånt. Okay. Men da får du bare fylle opp en ny dose da. Yes.
opplever du at hvis du treffer noen som ute på kursen, så setter du pris på at kondomer og sånn tilgjengelig? Jeg får mye kommentarer på nett. Det gjør jeg. For jeg gjør alltid ganske sånn... Jeg spør jo innad de grupperna om det noen som gir meg en liten heads up da, på når det begynner å bli tomt. Da får jeg jevnlig meldinger, og derav også så får jeg mye positive tilbakemeldinger. Folk fornøyde med tilbud og synes det godt gjort. Når vi skrev vi skulle sette opp en kasse her I Strandsparken, så var det masse bra tilbakemeldinger. Og det har vi ventet lenge på, og det håper vi virkelig dere får til. Så det selvfølgelig noen som håper at vi kan ha en dugnad etter hvert år, da. Rydde opp litt søppel og sånt. Vi skal jo ordne med sånne hundeposer, ja. Så folk kan plukke opp sakene sine. Men det ser jo ikke ut, så det så veldig mye som ligger her, eller? Nei, det gjør ikke. Nå det for så vidt høst, og det mye blader, som man skal ikke aldri si aldri. Nei, dekt under blader, ja. Ja, det kan være. Men vi jo selvfølgelig opptatt av at det skal se ryddig ut for andre. Mm. Ja, for det jo litt sånn der at det har jo vært rundt noen av disse krusingsstedene, så har det jo vært litt sånn naboer og sånn, som ikke har gjerne ønsket Ja. Mer oppmerksomhet på disse stedene. Det har det vært. Ja. Så det ingen naboer her på åpne stensparken altså, som liksom skuler på deg når du kommer gå an med sekken din? Nei, det ikke det. De vet ikke hva du har igjen her. Den aner ikke hva jeg har I sekken. Så jeg bare glad for at den ikke spretter på vei hit. Altså. Jeg fornøyd. Sånn der. Da var den full. Da var den fullt da. Da tar det sikkert antakeligvis et par uker til så den tomt igjen. Og det bra tegn. Loven sier følgende om aktivitet som krusing. Paragraf 201, den som I ord eller handling utviser seksuelt krenkende eller annen uanstendig adferd på offentlig sted, straffes med bøter eller med fengsel I inntil ett år. Tidligere har det også vært rapportert om voldsutøvelse på noen av disse stedene. Lenge siden jeg har hørt om det, men det klart... Vi har jo mange homodrap knyttet til krusingarenaer. Nå tror jeg det rundt... Det har vært en nylig episode I Ås, men vi vet ikke om det knyttet til homoseksuelle menn. Men det klart at vi hadde også utfordring at menn ble trakassert av politi, gjenger. Det var en risiko forbundet med det, men det har blitt mindre. Foreløpig det ingen utplassering av fuglekasser her på Haugalandet, og smitte av HIV fremdeles størst på sentrale Østland. Menn som har sex med menn generelt sett står jo for rundt 60-70% av alle HIV-tilfellene I Norge. Og halvparten av de tilhører den ikke-vestlige gruppa, som også igjen veldig vanskelig å nå. Mm. Og hvor mange av disse tilfellene da for eksempel I Oslo? Rundt halvparten. Litt over halvparten. Og så det rundt 20% av de blir smittet I utlandet. Ikke sant? Og så har du en del importert smitte, særlig blant heterofile asylsøkere. Så det ganske sammensatt, men likevel så det ganske oversiktlig også. Det ikke vanskelig å se hvor trøkket må være, hvor det største forebyggingsarbeidet må være. Da. Så den følg-virus-strategien som vi har veldig viktig I forhold til hvor vi har tiltakene våre. Da. Altså, vi blir finansiert for å hindre at folk blir HIV-positive, altså at HIV-viruset spres I våre grupper, men også andre seksuelt overførbare infeksjoner som gonoré og klamydia og syfilis, ikke minst syfilisen. Mm-hmm. Det de seksuelt overførbare infeksjonene som hovedfokuset vårt. Men når det gjelder da overføring av altså seksuelt overførbare sykdom, så jo også det en del av bildet utenfor storbyene I Norge. Ja. Er det noe tilbud der, ute på de krusingarenaene? Altså, mye av tilbudet det avhenger av hva du trenger. Hvis du trenger gratis kondomer, så kan du få det på gratiskondomer.no. Våre tilbud tilgjengelig for alle I hele landet. Så hvis du ønsker å delta på livsstil- og homoliv-kurs, så kan du melde deg på, så vil vi kunne være med å dekke reise og opphold, hvis det nødvendig. Så alle tiltakene våre skal på en måte være landsdekkende. Men det klart, vi har ikke økonomi til å ha kontor I Haugesund, Stavanger, Bergen, Trondheim. Vi hadde det før på 90-tallet, men det har vi ikke lenger. Et av de aller viktigste virkemidlene I kampen mot HIV at folk må teste seg, og antallet som gjør det stigende. Kanskje I fjor testet vi rundt 500, vi som helseutvalg. I år kommer vi til å teste kanskje rundt litt I overkant av 1000.
men vi må kanskje opp på 10-15, kanskje opp mot 90% av MSM-ene før vi begynner å se at vi faktisk kan påvirke HIV-statistikken I den grad vi ønsker. Da. Da må vi opp I volum. Da må vi også til Haugalandet og tilby hurtigtest. Vi sjekker igjen den største gruppen på nettstedet vi først var innom. Den som hette Sextreff I Haugesund. På den uka som gått det kommet cirka 10 nye innlegg og direkte forespørsler om å møtes på konkrete steder for anonym sex.